I denne videoen skal jeg gjennomgå denne eksamensoppgaven som ble gitt høsten 2014. Vi ser at vi har et funksjonsuttrykk med et begrenset definisjonsområde. Det skal gå fra 0 til 18. Og det første vi skal gjøre, det er å tegne grafen til f. Så vi begynner der. Siden denne grafen hadde et begrenset definisjonsområde, den skulle bare gå fra 0 til 18, så må jeg bruke kommandoen funksjon. Så jeg går ned i skriveinnfeltet, så skriver jeg funk, og da får jeg opp tre alternativer. Jeg ser at i midten så har jeg den med funksjonsuttrykk start-slutt, velger, og så skriver jeg inn funksjonsuttrykket, og jeg passer på å bruke punktum i stedet for komma i desimaltallene mine. Så trykker jeg på tab for å komme bort til start. Den skulle starte i 0, og den skulle slutte i 18. Sånn, da har jeg tegnet den inn. Jeg synes ikke den er helt perfekt zoomet inn enda, for jeg kan ikke se slutten, jeg kan ikke se 18. Så jeg flytter litt her. Sørger da for at den rammer er blå, og så flytter jeg her til jeg ser at den faktisk slutter, og det kan jeg gjøre nå. Sånn, nå er den fin. Da har jeg tegnet grafen til F. Jeg må få denne her inn i mitt Word-dokument. Da har jeg tatt et skjermbilde, og jeg har satt det inn. Men hvis dere husker tilbake igjen, så har jeg sagt at du skal alltid ha med svar, du skal ha med metode, og du skal ha et bilde. I dette tilfellet her, så er det jo ikke noe svar, så den kan vi egentlig kutte ut. Metode, den skal alltid være med. Så da skriver jeg inn hva jeg faktisk har gjort i GeoGebra. Jeg skrev inn funksjonen, og så uttrykket, 0,18, i innskrivningsfeltet i GeoGebra. Fikk da grafen som du ser på bildet nedenfor. Da har vi svart på oppgave A. La oss gå videre til oppgave B. Der står det at vi skal bestemme nullpunktene til F, og vi skal bestemme toppunktet til F. Så da går jeg tilbake igjen til GeoGebra for å gjøre det. Da begynner jeg med å finne nullpunktene, og jeg ser at jeg har ett nullpunkt her, og jeg har ett nullpunkt her borte. Jeg vil finne dette først, det nullpunktet som ligger her. Så da går jeg hit, så skriver jeg 0, og så går jeg ned til den funksjonen start-slutt. For at jeg skal få begge nullpunktene, så må jeg først legge inn et intervall der dette her punktet er med, og så må jeg legge inn et intervall etterpå der det punktet er. Så først så skriver jeg altså nullpunkt, funksjon, det er f. Og så skal jeg finne den her. Jo, den ligger jo egentlig i null, vil jeg tro, men for at jeg skal være helt sikker, så tar jeg da også tegner at den skal gå fra 0 til 1. Hvis dette punktet er null, så vil jo den ligge innenfor. Så fra med 0 til og med 1, og jeg ser at ja, jeg fikk et nullpunkt her. 0, 0. Så vil jeg finne nullpunktet som ligger her borte. Skriver jeg inn igjen, nullpunkt, og samme funksjon start-slutt. Funksjonen min heter fortsatt f, det står det her oppe. Så f altså, og så på start, så ser jeg ser at det er et sted mellom 15 og 16, at dette er et nullpunkt, så da skriver jeg at den skal være et sted mellom 15 og 16. Og da fikk jeg opp det andre nullpunktet mitt, som er her. Da kan jeg gå tilbake igjen til Word. Og så skriver jeg, skal vi se, da må jeg til oppgave B. Så skriver jeg det at nullpunktene er 0, 0. Og 15,50. Da har jeg svaret mitt, men det holder jo ikke. Jeg skal ha svar, jeg skal ha metode, og jeg skal ha bilde. På metode så skriver jeg da la inn følgende kommandoer i innskrivningsfeltet. Og da la jeg først inn nullpunkt og funksjon fra 0 til 1. Og deretter så la jeg inn
for å finne det andre nullpunkt fra 15 til 16. Fikk da svaret over. Da har jeg svar og metode på plass. Jeg må bare ta med et bilde. Så der. Da har vi svart på nullpunkt, men vi skulle også bestemme toppunktet på grafen til F. Og for å finne toppunktet, så husker jeg at kommandoen min, det var ekstremalpunkt. Så da skriver jeg inn ekstrem, og da får jeg opp her to alternativer. Jeg velger den med start og slutt. Og jeg ser at toppunktet mitt ligger her, det vil si et eller annet sted mellom, ja, et eller annet sted mellom 0 og 18, for det er jo der funksjonen min går. Så jeg tar fra F, som den heter, fra 0 til 18. Toppunktet la seg opp her. Koordinatene til punktet står her. Du kan dra det med deg bort hvis du vil det, sånn at det kommer rett ved siden av. Noen synes at det er penest. Så nå går jeg tilbake igjen til Word, og jeg skriver inn svar, metode og bilde. På svar så skriver jeg at toppunktet er 8,9 og 4,6. 8,9, 4,6. På metode så skriver jeg at jeg la inn kommandoen ekstremalpunkt F0 til 18 i innskrivingsfeltet. Fikk da svaret over. Og til slutt tar jeg et bilde og limer inn. Da har vi svart på både A og B, og vi kan gå videre til neste oppgave. Vi ser at foran her så står det litt tekst som vi må lese. En sommernatt begynte det å snø i en fjellbygd. Når f av x er større eller lik 0, viser funksjonen f snødybden f av x centimeter i bygda x timer etter midnatt. Og spørsmålet på C er altså, hva forteller svaren du fant i oppgave B om snødybden i fjellbygda? Og da må vi ta med oss denne informasjonen. Så hvis vi går tilbake igjen til GeoGebra, så er altså det vi ser oppover her snødybde målt i centimeter, mens det vi har bortover langs x-aksen, det er antall timer etter midnatt. Det er sånn vi må tolke den teksten som vi nettopp leste. Og vi skulle nå tolke hva svarene som vi fant, det vil si nullpunktene og toppunktet, betydde i rent praktisk sammenheng. Jo, vi vet jo det at hvis det er null i snødybde, så må jo det være at ikke vi har noe snø. Så ved midnatt så var det ikke noe snø. Det må det første punktet A00 bety. Så jeg går tilbake i Word, og så skriver jeg på oppgave C. Det første nullpunktet, 00, antyder at det ikke var noe snø på bakken ved midnatt. Jeg går tilbake igjen til GeoGebra, og så ser jeg på toppunktet. Og toppunktet mitt, det husker jeg var 8,9, 4,6. Så det vil jo da si at etter 8,9 timer, så var det 4,6 centimeter snø. Det må ha snødd ganske godt her. Toppunktet, som da var 8,9, 4,6 antyder at det var på det meste 4,6 centimeter snø i snødybde. Dette skjedde litt før klokken 9. Og her går det an å gjøre det helt nøyaktig for å få det veldig bra. Hvis man tar 0,9 og ganger med 60, så får vi hvor mange minutter vi er ute i. Så man kan altså her si, i stedet for å si litt før klokka 9, så kan man også skrive at dette skjedde klokken 8.54.
det siste punktet vårt, det har vi her på 15,5. Og 15,5, det vil jo si midt imellom klokken 15 og klokken 16, det blir klokka 3:30. Så klokka 3:30, da var det ikke noe snø igjen. Så da kan man gå tilbake igjen og skrive det andre nullpunktet, som da var 15,50. Antyder at det igjen hadde blitt bart klokken 15:30. Da har vi besvart en eksamensoppgave.